Men da sa han det, jeg er 12 år gammel og er litt av en rakker. So Amy here, she is 12 years old, and today she's playing together with Natalia. So Amy, she can be quite rascal, she loves to tease the other sea lions, and she usually gets away with it. So the way we train ourselves is that we reward what we behave, ignore what we behave, and of course we never punish the animals. If a sea lion does not look for pain today, that is completely fine, it just didn't get its whole diet. Våre sjølønner er trent til å vise frem ulike deler av kroppen sin til oss dyrepassere og til veterinærer, så vi enkelt og ofte kan følge med på helse deres og stresse dem. So our sea lions are trained to display different parts of the body to our zookeepers and also to veterinarians, so that we can easily keep track of their health without stressing them out. Det er i tillegg trent en del medisinske adferder, for eksempel å ta ultralyd, eller å ta røntgen, eller øyedråper. Og det som ofte er vanskelig for sjølønner, det er rett og slett det at de er så energiske at det er vanskelig å være i ro. Så det er noe vi trener mye på, at de skal holde seg rolige, sånn at vi kan ha gode undersøkelser. So sea lions are also trained to some medical behaviors, like taking ultrasound, x-ray, and eye drops. And what's often the most difficult thing for sea lions to do is to keep still, since they're really energetic animals. Faktisk sjølever svarte tenner. Det betyr at de er sunne og friske. Så når sjølever er født, så er de faktisk hvite. Men etter hvert som de spiser mye fisk, så får de masse sunne bakterier i seg. Dette skaper dette sortelaget på tennene. Så as you maybe saw, sea lion teeth are actually black. When the sea lion are born, the teeth are white. However, when they eat a lot of fish, they get a lot of healthy bacteria, which create this black layer. Dyrene sier at de også har fått mental og fysisk stimuli, som er viktig i deres hverdag. Training is also important to give the animals both mental and physical stimuli. Presentation of the show, which is the number of the practice that I'm going to do today.